Wow! Perfect vær. Det er ikke kjempesol, men det er deilig altså. Gå en tur, men vet du hva? Jeg er så lei av at alt skal være så normalt. Tenk om alt hadde vært opp ned. Men jeg klarer ikke å få snudd hele jorda opp ned. Men hvis jeg begynner fra og med i dag, så skal jeg gå på hendene, sånn at verden blir opp ned. Det begynner med nå. Jeg begynner her. Jeg gir meg ikke.